I denne filmen skal jeg vise hvordan du kan få til tallstyrt skriving og få den teksten lest opp på en iPhone iPad. Denne filmen er laget i forbindelse med en oppgave på Høgskolen i Østfold. I denne filmen skal jeg vise hvordan jeg får til tallstyrt skriving og tallsyntese på en iPad iPhone. Det første jeg har gjort er at jeg har aktivert skjermopptak, så har jeg aktivert lyd. Så går jeg ned og så åpner jeg Word. Her har jeg et tomt Word-dokument. Så går jeg rett og slett ned til høyre, og så begynner jeg å transkribere ved å trykke på mikrofonen. Dessverre så klarte ikke min iPhone å både ta opp min stemme og det som ble lest opp samtidig, så i filmopptaket så ser du ikke, eller hører du ikke, det jeg sier inn. Men du kan se på skjermen nå fortløpende det som blir transkribert. Og da har jeg avsluttet, og da tar jeg og markerer teksten, holder inne, så trykker jeg på marker alt, og da har jeg en knapp her som heter les opp. Hei på dere, dette er et eksempel på stemmestyrt skriving i Microsoft Word. Her kan du snakke i et par minutter før du må trykke på opptaksknappen en gang til. Som du ser kan du også skrive. Og etter hvert som du dikterer, du kan også gå inn i etterkant selvfølgelig og forandre på dette. Nå skal jeg nedenvis lage den filmen her til å vare i ett minutt som selve oppgaven i min bruk fungerer sånn, så jeg skal avslutte nå. Den ferdige filmen, den finner du tilbake i bilder. Så går du inn på opptaket. Den begynner nå å spille av. Jeg kan trykke på pil opp her. Og så kan jeg velge hvordan jeg vil distribuere den filmen videre. Jeg velger å bruke OneDrive, jeg har en god erfaring med det. Da må du ha lastet ned OneDrive-appen på telefonen din, og så må du være logget inn med din Office 365-konto. Så går jeg på filer, og så overfører jeg den til film. Og så når den har funnet fram den, så sier den hvor lang størrelsen på filmen er. Og så trykker jeg på last opp. Nå ser du en progresjonsbar på toppen av skjermen som viser at den overfører filmen fra telefonen over til OneDrive. Og fra OneDrive så kan du bruke den filmfilen til hva du vil.